Andre scene. Soldater dreper barn. Barrieren var ikke en steinhaug, knapt stor nok til å skjule en stor katt, men en diger, kubeformet sementblokk. Og Mohammed Adorra var ikke alene. Han var sammen med faren sin. Og soldatene dro ikke forbi mens de hånlo av en far som gjemte seg bak en sementblokk og beskyttet sin sønn med kroppen sin. Soldatene pepret gutten med kuler, stoppet pusten hans for alltid, for så å erobre eller konfiskere selve luften der ute. Denne hendelsen ble kjent, og innen få dager var bildet av den døde gutten et ikon over hele verden. Den dagen omfavnet mange fedre barna sine og tilga dem ting de ikke engang hadde gjort. Andre fedre snek seg fulle av følelser bort til sine barns senger om kvelden, kysset de små og forsikret seg om at ingenting hadde hendt med dem. Etter å ha tatt innover seg tragedien, diskuterte fotografene hvilken vinkel bildet var blitt tatt ifra. De militære undersøkte hvor snikskytteren kunne ha befunnet seg basert på prosjektilenes linjer, tok de oppsatte barrieren i øyensyn, og her var også en opportunist som lette etter det letteste å gripe fatt i som han kunne få uttellinger for. En pragmatiker som forsøkte å grave frem noe praktisk som kunne brukes, og en hevner ønsket å slippe helvete løs. Forfatteren stirrer på hendelsen og gjennomlever den. For han har selv vært der, alene, mens han gjemte seg bak en barriere av stein i full overgivelse til soldatene, mens han trodde eller ikke trodde på sin fars forsikringer. Forfatteren tenker igjennom mulighetene. Hva om farens kropp var barrieren? Hva ville vært igjen av meningsfullt liv i sønnen om han hadde overlevd og faren dødd fordi han hadde beskyttet ham? Han ville stirre lengselsfullt på kulerestene i veggen. Han ville ta opp de tomme patronhylsene på åstedet, og fra sanden ville han plukke opp det som var igjen av de stykkerevne drømmene. Han, forfatteren, tenker på tomrommet etter en kropp som aldri fikk vokse opp. Gutten som flyr opp til himmelen på vinger av kuler. Og han, forfatteren, vil si, idet han går inn på kontoret til redaktøren sin, «Jeg fikk en idé. Ta bilder av de tomme stolene i klasserommet til Adorra, og ta bilder av tegningene hans i skisseblokken. Redaktøren blir entusiastisk, og i løpet av neste dag vil bildene være på avisens første side, bilder av tomheten. Ved siden av Adorras tomme plass sitter en forvirret gutt. Tomheten har blitt hans evige nabo på skolen, slik forfatteren opplevde det. Og på slutten av hver dag tar denne gutten med seg tomheten hjem. Med flid vil forfatteren mane frem sin egen tomhet, og verdig la den bli hovedperson i en av sine romaner.